en spiller nede. Det er Sotra-spiller, får keeper hendene på den, og så går den i mål. Så går den i mål, er det Daniel Åse som er sist på den. Ja, der kan det bli mulighet til en spiker i kista, eller der. Øvretight opp, og så er ballen fri, og så er ballen kravlet i mål. Den kravles i mål, og det er Glenn Andersen som er sist på den. Jeg skal ikke påstå at keeper var medvirkende, men det ble klapp av ball der. Egil Selvik fikk ikke unna ballen, og det er det Glenn Andersen som... Kommer innlegg, og Glenn Andersen er der igjen. Dang forlenger. Ingen offside. Løftet står opp igjen. Og der sier Bjørn Hansen at det er slutt. To mål av Glenn Andersen, altså. Mot slutten av kampen. Sørger altså for at det blir 2-2. Jeg kan dessverre ikke vise dere noen høydepunkter eller skåringene om igjen. Men hjemmelaget gikk altså opp i en 2-0-ledelse. Så gjorde Arne Sandstø sin genistrek og flyttet Glenn Andersen opp.